fremdeles på fylkesmestringa 2013 i Østfold. Og vi skal egentlig ikke forstyrre folk som holder på med å jobbe, men det er vi eksperter på å gjøre. Kristoffer. Takk for sist. Vær så god for sist. Å, så koselig. Du, du står foran et kamera her sånn. Hva gjør dere her? Jeg skal stå her, altså kan jeg beholde min mikrofon? Ja, den der. Sorry. Her. Tyveri er vi ikke for. Men ja, hva skal du gjøre her? Det jeg skal gjøre er konferansiere. Vel, legg merke til at alle mikrofoner er nesten prikk like, så derfor sånne små greier skjer. Ufine ting. Ufine ting. Nå tenker ikke jeg at den som nå holdt på å ta din mikrofon var en tyv, men jeg tenker... Det var forvirret, sinnsforvirret. Forvirret, sinnsforvirret. Ja. Men skjønner, vi har laget en liten greie, skjønner du, som gjør at vi blir spesielt godt lagt merke til. Vi skal være klare nå. Lykke til, Patrick. Det er Patrick, han også konferanser. Støttekontakter. Vi kan hjelpe dere med å være litt støttekontakter. Vi skal snike oss inn, nå skal vi plage dem litt når showet har begynt. Lykke til, tror jeg vi sier. Brekk masse ben.